Hei! I denne forelesningen skal jeg forklare dere hva en litteraturstudie er, og hvordan man foretar en litteraturstudie, og så til slutt si noe om fordeler og ulemper ved litteraturstudiet. Selv om dere ikke skal skrive et rent litteraturstudie, så er det samme fremgangsmåte for å lære seg å søke etter litteratur, og å kunne utvise god kildekritikk når man jobber med bakgrunn og innledning til egen vitenskapelig studie. Vi starter med å spørre oss, hva er egentlig en litteraturstudie? Litteraturstudie er en søkestrategi for å studere litteraturen som finnes rundt ditt forskningsspørsmål eller tema, på en omfattende måte. Vi skal nå se på to forskjellige måter å gjøre et litteraturstudie på. Det kan skilles mellom tradisjonell og systematisk review. Den tradisjonelle litteraturstudien er den vi fokuserer på her. Og vi ser at på første rad er hensikten i den tradisjonelle litteraturstudien å få en bred forståelse og oversikt over feltet, mens i den systematiske ville man hatt et svært godt definert forskningsspørsmål man søkte å finne ut av. Når det gjelder omfanget av din litteraturstudie, så får man et bredt fokus ved å se på det store bildet av forskningsmaterialet, mens man i en systematisk gjerne har et smalere fokus. Under punktet kildekritikk vil vi foreta en helhetsvurdering av litteraturen vi finner, mens i den systematiske benytter man sjekklister for kvalitetssjekk av litteraturen. I analysen og sammendraget av dine funn vil du sammenligne og drøfte litteraturen du har funnet. Her drøfter du da litteraturen mot det du er ute etter å finne svar på, og sammenligner litteraturen mot hverandre. Vi skal nå gå over til hvordan en litteraturstudie er bygget opp, sammenlignet med annen vitenskapelig produksjon. Og dere har sikkert sett hvordan vitenskapelige artikler er bygget opp ved å ha en innledning, metodekapittel, resultat og en diskusjonsdel. Og dette gjelder også litteraturstudier. Det som er forskjellen fra vanlige empiriske studier, hvor man gjør labmålinger, intervjuer og annet, er at man benytter litteraturen man har funnet som datamateriale. Det er altså dine søketreff og de artiklene du finner som blir selve dataene du får inn, og som da skal analyseres. Det blir litteraturen du finner som så skal presenteres i resultatdelen, og som du igjen diskuterer opp mot din problemstilling, som du i innledningen har skrevet om. IMRAD-strukturen er altså strukturen i hvordan litteraturstudier og andre vitenskapelige tekster er bygget opp. Vi går nå over til å se på hvordan litteraturstudiet som metode utføres, og hvordan du da i metodekapitlet ditt skal forklare fremgangsmåten du har brukt. Jeg tar ikke for meg innledningen her, men hopper rett til metodedelen. I litteraturstudier er det svært viktig å forklare hvordan du har funnet ditt datamateriale, altså litteraturen du vil studere. For å kunne ha etterprøvbarhet og mulighet for at andre skal kunne replisere studien din, er det viktig å dokumentere metodikken godt. Du må dokumentere hvilke databaser som er brukt, samt hvorfor du valgte disse databasene. Du må også dokumentere søkeordene du valgte å benytte, og her kan det da være lurt å gjøre et pilotsøk først for å finne relevante søkeord og synonymer som forfattere har benyttet. Forklar hvordan du har gått frem. Det må også dokumentere inklusjon- og eksklusjonskriterier som er valgt, og hvorfor du har valgt nettopp disse. Vi går nærmere inn på dette i de neste slidene nå. Så skal vi over til søkestrategien for å kunne gjøre gode søk. En god søkestrategi er viktig for å kunne få gode data. Data er selve grunnlaget ditt for studien, og litteraturen du søker etter er kjernen i litteraturstudier. En god søkestrategi har fire viktige punkter.
Det bakgrunn og problemstilling. En problemstilling kan se for eksempel slik ut på sliden. Radiografer mer opptatt av stråledose enn radiologer? Man trenger også redegjørelse for eksklusjon og inklusjonskriterier, og disse såkalte avgrensningsfunksjonene, hvor man velger ut årstall for publikasjon for å finne nye eller gamle artikler, kjønn på deltakerne i studien. Man kan søke etter hvilket språk man ønsker å inkludere eller ekskludere. Man kan også søke etter om artiklene skal være gratis fulltekstversjoner, kun abstractsversjoner, eller om artiklene skal være kliniske studier, eller om man søker etter andre litteraturstudier, såkalte review-artikler. Under punktet om database forklarer du hvilke databaser du har benyttet, samt søkeordene og kombinasjonen av dette. Det lurt å gå svært bredt ut i starten, for så snevre inn etter hvert. Hent gjerne ut emneord fra andre artikler, for så å snevre inn. Ulike databaser krever ulike måter å søke på. Derfor må du gjøre deg kjent med søketeknikkene til den eller de basene du skal søke i. Den strategiske gjennomgangen av artiklene gjøres ved å se på variablene i artiklene du har funnet. Hvordan de definerer variablene, og hvordan dette varierer mellom artiklene du har funnet frem. Når det gjelder bakgrunn og problemstilling, kan det være nyttig for deg å sette opp et PICO-skjema, som vi ser på neste side. Her ser vi hvordan søkestrategien kan settes opp som et skjema, et såkalt PICO-skjema. Dette skjemaet kan brukes for lettere å få frem strategien i din bruk av søkeordene dine. Og elementene kan kombineres ved å sette and eller or mellom dem når du søker. På neste side ser vi en tabell med søkeord og treff i aktuelle databaser. Her et flytskjema som viser fremgangsmåten i en søkestrategi og resultatet underveis. Vi ser at fasene står i blått til venstre, og da hvor man først i søket identifiserte artiklene, videre i screening av funnene sine, og hvordan man ved å gå dypere i screeningen dro ut fulltekstartikler og havnet på 76 stykker, og deretter videre til de i bunnen av skjemaet med 61 artikler som man valgte å inkludere i studien. Dette flytskjemaet viktig å ta med i litteraturstudien din, for dette viser hvordan du har gått frem og vil gjøre leseren godt informert om nettopp din søkestrategi. Så ved å søke på Prisma og litteraturstudier på nettet, så vil dere finne mange eksempler på flytskjema i litteraturstudier. Søketreffene settes også inn i en tabell, som vi kommer til på neste side. Her vises en tabell med oversikt over hvilke ord som ble søkt med i hvilken database. Vi ser på første rad at Medline-søket her, så ble det 2341 treff, noe som alt for mye å inkludere. Videre, under punkt 2 og 3, har vi smalet inn søket ved å bruke and-ordet og fått færre treff. Antall treff vi faktisk har mulighet til å lese gjennom, og så inkludere i relevante artikler. Så har vi sjekklister, og det utarbeidet sjekklister som gjør det lettere å være kritisk når du skal vurdere artiklene som vitenskapelige. Ulike spørsmål krever ulike forskningsmetoder, og du må derfor bruke sjekklister som passer forskningsmetoden i den enkelte artikkelen. Norskspråklige sjekklister for kritisk vurdering tilgjengelig fra Nasjonalt kunnskapssenter for helsetjenesten. Disse basert på internasjonale verktøy for kritisk vurdering. Det som nå viktig i utvelgelsen å ta en kritisk gjennomgang. Når du har funnet potensielle artikler du vil inkludere, så kan du laste ned fulltekstversjoner av utvalgte artikler som du mener skal være med etter at du har lest sammendragene, eller abstractsene da. Litteraturen skal så gjennomgås og vurderes systematisk i forhold til de spørsmålene som står i de blå boksene her.
Hvilke kriterier brukt for måling av de ulike variablene i artikkelen du nå leser? Artikkelens resultater gyldige? Hvordan besvarer egentlig artikkelen spørsmålene de har stilt seg? Når det gjelder vurdering av evidensnivå, så fordelen ved å søke i anerkjente databaser den at kvaliteten på litteraturen, som du da finner, allerede gjennomgått av fagfeller i en fagfellevurdering. Vi skal nå gå over til hvordan du best presenterer resultatene, funnene i din litteraturstudie. Resultatene skal som nevnt presenteres i en tabell, og her ser vi et eksempel på hvordan en resultattabell kan se ut. Det vanlig å ta med forfatter, subjektene, problemstillingen, metode, variabler, resultat og hva de forskjellige artiklene konkluderer med. Forfatternavn og årstall listet opp i kolonne 1 som vi ser her, og subjekter, problemstilling, metode, variabler og resultater videre bortover. Dette gir en god oversikt over de artiklene du har funnet. I tillegg presenteres dette i tekstform etter tabellen. Så tar du videre og diskuterer funnene dine i diskusjonsdelen av din rapport. Diskusjonsdelen går jeg ikke inn på her. Vi skal nå se på fordeler og ulemper ved litteraturstudier. Som de fleste metoder vil det være fordeler og ulemper. Fordeler i litteraturstudier teoretisk perspektiv og grunnmur. Man oppsummerer kunnskap, man får på en måte orden i kaoset. Man kan få ny kunnskap fordi man har et stort utvalg. Man ser hele puslespillet, for det mer verdifullt enn bare én brikke av det hele. Man trenger heller ikke direkte tilgang til pasienter eller andre respondenter, for dette har andre forskere gjort for deg. Når det gjelder ulemper, så ulemper som består i at du må bruke litteratur som allerede finnes der ute. Du kan ikke alltid få egen vinkling. Du er avhengig av den vinklingen som forfatteren har brukt. Man kan også drive såkalt cherrypicking, som vil si at man leter etter bekreftelser på det du allerede tror, og du er villig til å overse de resultatene som da ikke passer inn i det du allerede tror. Et eksempel at du blar i innholdsfortegnelser og i abstracts for å finne bevis for at din tese sann. Da får du ikke med deg de motstridende argumentene. I en litteraturstudie må vi være ekstra oppmerksomme på at vi tillater flere synspunkter. Ta med motstridende argumenter. Dette innebærer å ha en god metodisk fremgangsmåte, ellers kan vi trekke feil slutninger av dataene som presentert. Vi har nå gjennomgått disse tre punktene. Vi har sett på hva en litteraturstudie hvordan man søker etter litteratur, og vi har også sett på hvordan man analyserer og presenterer data, samt fordeler og ulemper ved litteraturstudier. Og ved å følge den oppskriften jeg har vist dere her, så vil du kunne få til en god litteraturstudie. Lykke til!